er 2017 året der du starter egen bedrift. Erna Solberg ønsket i sin nyttårstale flere gründere til å løse sosiale utfordringer, komme med nye gjennombrudd og lage nye arbeidsplasser. Sitter du med en gründer i magen, eller har en idé du bare må få realisert? I så fall timingen veldig god. Det nå lettere enn noen gang å starte egen bedrift, og vi i Oppstartsrosen klare for å hjelpe deg på veien. Vi har siden 2014 hjulpet omkring 7000 bedrifter i oppstart og vekst, og venter i spenning på at nettopp du skal kontakte oss. Tjenesten gratis, uansett bankforbindelse. Vi snakkes. Godt nytt.